2018 lanserte det norske studioet Henchman & Goon spillet Pode på Switch. Året etter kunne du også spille det på PlayStation 4. Pode er et spill om vennskap og samarbeid. Et vakkert lite spill som boret seg inn i hjerteroten til mange. Nå jobber de med spillet Havspeilet. Et spill med et mørkere og tyngre utgangspunkt enn Pode. Sammen med kameramann Espen dro jeg til Bergen for å slå av en prat med regissør og spillskaper Yngvild Hopen. Det ble en samtale jeg kommer til å huske lenge. Ok, Yngvild, jeg må først spørre. Du og dere da, satt og jobbet en stund med Pode, og så slapp dere på verden, og den mottagelsen har fått har jo vært ganske fantastisk. Hvordan har det føltes? Det har føltes forferdelig, forferdelig bra, for det er jo, som du sier, vi har suttet og jobbet med det ganske lenge, og vi er et lite team, så det har vært en vanvittig arbeidsmengde på, fordelt på de få menneskene vi har vært. Og det er klart at da, når det blir så varmt mottatt, og folk spiller det med en sånn glede, så varmer det godt, det gjør det. Og så tematisk også, så jeg synes det er så deilig å se, og det er ikke bare Pode, men en del andre spill også, som har kommet inn i liksom en virkelighet også, som er blitt ganske hard. Altså, det er mye liksom, stygge ting da, som skjer. Og så kommer det et spill om empati og vennskap, og så har du den mekanikken hvor du kan holde hender. Hvor kom den fra? Jeg vet ikke helt hvor den kom fra. Det var med egentlig helt fra starten. Det er en av de tingene som på en måte har vært, vi har bygget spillet litt rundt det, tror jeg. Men altså, mye ut av det spillet kom jo fra at jeg var nettopp blitt mor. Og jeg tror det å på en måte holde hender og ta vare på og passe på hverandre, det er noe som kommer ganske naturlig i en sånn tid da. Så ja. Ja, og så er dette også et co-op-spill. Man kan spille det sammen, og jeg har spilt det med mine egne barn. Mm. Og den følelsen da, av å ha liksom to spillfigurer på skjermen, som er liksom bestevenner og holder hender og hjelper hverandre, og så sitter man i sofaen og spiller sammen, det blir ganske sterkt altså. Ja, det er jo, altså, det er så mange som ser på spill som en sånn ting som man gjør alene. Det er ensomme mennesker som sitter på mørke rom og spiller spill, men det er jo så langt vekk fra det, så det kan komme, i hvert fall i veldig mange tilfeller. Og det var jo en av de tingene som vi på en måte ville understreke med Pode, og som vi prøvde å oppnå, var å vise at spill er noe som man kan dele, og det er noe man kan gjøre sammen, og som kan skape, hva skal jeg si, situasjoner som man kan prate om, og som kan bringe hverandre nærmere hverandre. Da. Så det var veldig bevisst fra vår side også. Vil du si at det var en ganske sånn bevisst tanke bak dette spillet, å tilføre liksom noe vakkert inn i livene til folk? Ja, absolutt. Og vi snakket jo mye om, sånn som det du sier, at verden kan være ganske stygg, og folk kan være ganske slemme mot hverandre, og vi hadde lyst til å lage noe som var det absolutt motsatte av det, og som ikke på en nødvendigvis en sånn påtrengende måte snakket om det at vi, selv om vi er forskjellige, så kan vi hjelpe hverandre, og vi kan være venner, og vi kan stille opp for hverandre. Så ja, det var... Og så har det gått ganske bra. Hvordan har på en måte suksessen til Pode påvirket Henchman & Goon og selskap og fremtiden deres? Jeg tror først og fremst så har det gjort at vi stoler på oss selv og hva vi kan klare å gjøre. Så i nye prosjekter så er vi mer... Jeg tror vi går inn i det med litt mer selvsikkerhet og gusto enn vi kanskje har gjort tidligere. Ja, altså, det turer nå å gå. Vi har ikke solgt så mye som vi hadde håpet. I forhold til økonomisk sikkerhet, så har ikke dette hatt den voldsomme store betydningen da. Men det er klart at, å gi ut et produkt som får så mye positiv oppmerksomhet og så mye positive tilbakemeldinger, det gjør jo, det åpner veldig mange dører. Og det har gjort veldig mange samtaler mye enklere. Det er mye lettere å få kontakt med potensielle partnere for nye prosjekter. Så det er klart det er en stor endring. Det er det. Det du sier om selvtillit synes jeg er interessant, fordi jeg merker det så godt på egentlig hele den norske spillindustrien nå, og kanskje spesielt spissa inn mot Bergen og Hamar, hvor man har prosjekter som Pode, som Owlboy, som Tesla Grad,
i ryggen, ikke sant? Og kan gå inn i fremtiden med det. Nå ser jeg også at dere i Bergen begynner å jobbe tettere sammen. Hva tror du det vil ha å bety for fremtiden til spillselskapene her i Bergen? Jeg tror det har veldig mye å si. Vi hadde jo en kort periode der vi satt sammen, i hvert fall flere av oss da. Og allerede da så vi jo hvor mye, hvor mye nytte vi hadde ut av det. Så liten som bransjen i Norge og så få mennesker som det gjerne i hver bedrift, så er det klart at hvis vi kan jobbe sammen og dra nytte av ikke bare hverandres ekspertise, men også gjerne av hverandres mennesker, at vi faktisk kan bytte på de ressursene vi har, det betyr veldig mye. Det blir en ekstra trygghet da, for de små bedriftene som er her. Man snakker jo ofte om ting fra Norge eller ting fra Norden som noe særegent, altså man har liksom Nordic Noir på krimisiden og sånne ting. Jeg begynner å se noen sånne fellestrekk i Norge også. Det virker som om mange selskaper i Norge har noe viktig på hjertet, noe som de har lyst til å formidle, noe som er viktig for dem personlig. Og det får jeg virkelig inntrykk av med deres neste spill. Kan du si litt om det? Ja, jo. Det er jo et litt... hva skal jeg kalle det for, et tyngre prosjekt enn Pode. Og jeg tror at litt av grunnen til at vi tørde å begynne på det prosjektet nå var fordi, som jeg sa, den selvtilliten vi har fått gjennom å slippe Pode, det å se at folk setter pris på det vi har å fortelle. Og det nye prosjektet er jo en historie som startet for ganske mange år siden, da jeg mistet min far da, til selvmord i 2014. Nei, ikke 2014, i 2005. På den tiden så drev jeg med billedkunst, så det var før jeg begynte med spill. Men det begynte egentlig med en serie med portretter som jeg malte, som handlet om det som skjedde. Og der begynte på en måte den verden å bli til, som nå blir til det spillet vårt. Så, hva skal jeg si, det er jo mye, der Pode var lett og lekent og barnlig og fint, så er jo dette en historie som tar for seg mye dypere tema og vanskeligere ting. Men som jeg igjen tror også er kanskje enda viktigere å snakke om og ta opp, spesielt sånn som ting er i dag. Det viser seg jo at det er spesielt i ungdomsskole og universitetsnivå, så er det veldig mange som sliter med depresjon og angst, og mye av det kommer jo fra sånn som nyhetsbildet ser ut i dag, og at det er veldig mange som ikke tror at de på en måte har en fremtid i det hele tatt. Så jeg tror at det å ta opp disse temaene og snakke om det og få frem i lyset på en måte de problemene disse menneskene har slitt med, og hvor mange det er som har hanskes med det, det tror jeg er kjempeviktig, og jeg tror det er et viktig tidspunkt å gjøre det på også. Ja, først kondolerer. Det er fryktelig trist å høre, og det er jo helt åpenbart et veldig personlig prosjekt for deg, dette her. Kommer dette også litt av din egen erfaring med sorgprosessen? Det å snakke med folk om det og få det litt opp i lyset, er det der dette kommer fra? Absolutt, det er det. Det var et veldig bevisst valg av meg, og jeg har to søstre også da, som vi har alle sammen pappa. Og alle vi har vært veldig bevisst på å være åpen om det, at dette skal ikke være noe som, for det første, det skal ikke være noe som definerer oss som mennesker. Det er en forferdelig ting som har skjedd, men livene våre handler om andre ting. Men det å snakke om det og ikke på en måte hysje det ned, det å få ut alle tankene og på en måte forstå kanskje hva som skjer med oss selv, har vært veldig viktig da. Og en av de tingene som vi har opplevd med å snakke om det, er jo at dette er noe som påvirker mye flere mennesker enn det vi tror. Det er veldig mange som kommer, hvis du først nevner det, så kommer de og sier at oi, ja, dette har skjedd med meg også, men jeg har aldri hatt lyst til å snakke om det, sant? Fordi det er så mye stigma, spesielt rundt når det kommer til selvmord. Sant? Så de opplevelsene med å være åpen om det, og hvor positivt det egentlig er, og hvor mye det har hjulpet, det er en veldig stor del av grunnen til at jeg har lyst til å lage dette spillet, og det er det. Det er jo en del, hva skal man si, potensielle fallgruber når man skal nærme seg dette temaet også. Du har en del regler i pressen, for eksempel, om hvordan man skal omtale dette temaet. Du har sakene som kommer ut, 13 Reasons Why. Du hadde nylig en sak på NRK om disse Instagram-gruppene og sånne ting.
Hvordan jobber dere for å liksom nærme dere dette temaet på en måte som, som dere føler er innenfor det, eller forsvarlig, eller blir akseptert av de rundt dere? Mm. For det første så er jo det, altså det handler jo mye om hvordan vi presenterer det i spillet, da, og der prøver vi å være, det er veldig abstrahert, og det er veldig mye som fortelles gjennom håper å si, abstrakte visuelle virkemidler da, og lyd, og vi unngår helt tekst og ord og ting som kan være for direkte, eller som forteller for direkte hva som burde gjøres, eller hva det er som skjer. Men samtidig så er vi er jo bevisst på at uansett hvordan vi presenterer det, så er det er så mange forskjellige mennesker der ute, og det er så forskjellig hva som trigger folk. Vi har innsett at vi er nødt til å ha noen eksperter med på laget. Så en av grunnene til at vi har valgt å ikke snakke så mye om dette prosjektet enda, er fordi at vi har lyst å gjerne ha et rammeverk på plass, kanskje før vi begynner å snakke om det, da, som kan hjelpe å fange opp spillere eller mennesker som blir påvirket av det vi har å fortelle, sånn at der er eksperter som på en måte kan hjelpe med å, hvis noen skulle kontakte oss, så er ikke vi har ikke på en måte ekspertise nok til å kunne hjelpe noen på noen som helst måte. Så det vi gjør der er å knytte til oss folk og organisasjoner og bedrifter som vi vet kan hanskes med sånne situasjoner, sånn at vi vet at vi har et sted å sende mennesker som tar kontakt hvis det skulle være nødvendig, da. Nå er det sånn i Norge at det jobbes med mange prosjekter, og ofte jobbes det i mange år bak lukkede dører med ting som tar tid, da. Mm. Men så har vi NFI, hvor man må søke om tilskudd, og for å få tilskudd så må du ha en kort liksom, beskrivelse. Og det er jo sånn jeg og andre fikk også kjennskap til dette prosjektet her. Mm. Er det litt vanskelig for dere å få liksom de små bruddstykkene av informasjon ut om et så stort og komplekst spill som dette her, da, ut til offentligheten på den måten? Ja, både og. Altså jeg tror nå, vi kan være ganske vage med hva vi tillater de å legge ut på nettsidene sine, eller det er jo på en måte de tekstene vi gir de for å legge ut på nettsidene, da. Så sånn sett så vil jeg ikke si at det er et stort problem, men det er jo alltid litt sånn, du tenker jo ok, nå, og hurra, vi fikk støtte, og nei, nå må vi begynne å informere om ting. Men samtidig så er det, altså, ikke for å trakke noen på tærne, men lille Norge og lille NFI satt i liksom det store perspektivet er ikke, det er ikke der det kommer til å gå viralt, da. Så det er ikke noe som vi har bekymret oss alt for mye om, og så bare lar vi heller være å dele videre de tingene, tenker jeg. Ok, men jeg spør allikevel, hva kan du dele om hva slags type spillopplevelse dette kommer til å bli? La oss si at det kommer sikkert til å føles som en litt naturlig videreføring av de gameplay-prinsippene vi brukte i Pode. Så det tar videre litt dette med puzzles og historiefortelling gjennom gameplay. Det blir et kort spill og et ganske lavt tempo med fokus på historiefortellingen mer enn noe annet. Skjønner. Og så er det jo sånn at kunstnere og andre kreative, de jobber seg jo ofte gjennom tunge ting, da. Også traumer eller sorg eller hva som helst. Mm. Føler du at det blir litt sånn med dette spillet her også? Ja, absolutt. Jeg trodde, når vi begynte på dette, så var jeg veldig sikker på at det har gått så mange år at jeg har jobbet meg gjennom det meste. Men det har vært ganske tungt til tider, og merker liksom at det er mye som kommer opp, mye gammelt som kommer opp igjen, som jeg trodde jeg var ferdig med. Men på en måte så har det vært veldig fint også, for jeg tror at å komme til det punktet der man føler at man, hva skal jeg si, du har overlevd, du har kommet gjennom det og er ferdig med det, det tillater deg kanskje å se på alt sammen i et litt annet lys, og på mange måter tilgi
på en dypere måte enn man har vært I stand til tidligere. Ja. Så det har vært tøft, men fint også. Jeg tror det viktig at du og sånne som deg tar den jobben og gjør den innsatsen, for jeg tror det har ganske stor betydning for veldig mange. Mm. Og hvis du ser også på en del andre spill som rører innom litt tyngre temaer, da, som Dark nå tidligere I år, That Dragon Cancer, hvor det veldig personlig, men jeg har også en følelse av at de som har lagd disse spillene, når de har det ferdige spillet, og kan betrakte det litt fra utsiden, at det kan vokse fram en slags sånn stolthetsfølelse også for hva man har skapt. Da. Mm. Tenker du litt det samme? Absolutt. Det ligger jo veldig mye I det å, for meg I hvert fall, det å ta noe grusomt og så skape noe vakkert ut av det. Og noe som kanskje kan påvirke eller hjelpe noen andre. Da får hele situasjonen får en slags verdi, annet enn å bare være en grusom hendelse for mennesker. Ja. Du, jeg kjenner at jeg både gruer meg og gleder meg til å spille dette spillet her. Men takk for at du lager det, og lykke til. Takk for det.